Da er alle som forventet kommet, og vel så det. Så da skal vi foreta denne dåpen i dag. Vi skal døpe denne nye nyervervelsen til Bergen Kystlag, som er med en fantastisk flott båt. Og på samme måte som den gode hensikt, Enigheten og Johannes er flotte representanter for Vestlands kystkultur. Du må ikke sitte så skjevt i båten, for da ser han så stygg ut. Så er jo dette en flott representant for Vestlands kystkultur, bygget i Sunnhordland og med en 8-10 hester Saab innenfor Damsgårdssundet. Bedre kan ikke det bli. Og så er det Ingrid som er gudmor. Heia! Og hun skulle brukt et ausekar som Martin skulle hatt med, men han har glemt det. Så da blir det en pokal fra Bergenske Dampskipsselskap. Og det er jo bra. Kystlaget i dag, i forskjell fra tidligere kanskje, så var det basert veldig mye på medlemmenes egne båter. Mens i dag er hovedvekten ligger på fellesbåtene. Og vi har nå en flåte på 5 fartøy, i tillegg til robåter i hovedsak. Vi har den som heter Enigheten, som er en kopi av Eidsvollsbåten. Så har vi en Sognajekte som heter Den gode hensikt, som er en kopi av en jekte som ligger inne på Kaupanger. Så har vi Johannes, som er en gammel gavelbåt som var brukt av Bergen Havnevesen i mellomkrigsårene å bygge kaia her, og det var en dykkerbåt da. Og så har vi Dampen, som er en gave fra vårt avdøde medlem Kåre Taule, som i dag ser ikke veldig pen ut utvendig, men han er utrolig flott innvendig, for der har et av våre medlemmer, Odd Magne Stikholmen, restaurert dampmaskinen som sto i han. Og så sitter vi da i denne båten her, som er en gavelbåt som er bygget antageligvis på 50-tallet i Sunnhordland, og som har vært en familiebåt for meg og min familie i Austevoll i mange år. Men vi har 2-3 båter, og det er kanskje en for mye. Og så kom Øyvind her en dag i fjor og sier at vi trenger en gavelbåt i kystlaget. Ja, men det har jeg, sier jeg. Og sånn startet det. Så dermed så var det lett for meg å tilby båten til kystlaget, og styret vedtok å ta imot den. Og så har Øyvind av alle ting funnet på at han skal hete mitt navn. Og det er absolutt ikke mitt påfunn. Jeg synes det er grusomt å komme i sentrum på den måten. Men Øyvind har bestemmer og har tatt ansvar for båten på alle mulige måter, så sånn er det blitt. Så når vi sender våre ønsker og bønner, så sender vi også våre takk til de som har tatt vare på båten så langt, i snart 70 år. Så det blir da representert ved Kong Neptun i dag. Så han vil da motta vår takk, for han har holdt sin gode hånd over båten. Så han får en takk fra oss, med ekte sider fra Hardanger. Vi håper at han tar imot den gaven. Ja. Og da kan vi få lov til å sende våre ønsker videre. Til Neptun for motorgavelen Torleif. Navnet Torleif, det sa seg selv, for gavelbåter, de har alltid mannsnavn. Og Torleif heter han, og Torleif heter min far, så bedre kunne ikke det bli. Så vær så god, Torleif. Tusen takk. Tusen takk. Applaus for Torleif. Og så har vi en som har tatt hovedansvarlig for båten, og det er Terje Kittan. Og han har faktisk frem til nå gjort en kjempeinnsats for å gjøre båten klar til dette her. Han har vært flere ganger nede i Austevoll og bidratt til at han er det som dere ser her. Så vær så god, Terje. Ja, tusen takk. Og da kan du hive i gang sabben. I dag kan jeg si at medlemstallet er veldig økende for tiden. Vi runder 200 hvis ikke vi har gjort det allerede i disse dager. Så det er veldig gøy. Veldig gøy, og fin stemning. Flotte mennesker.